sitter jeg i bilen og er straks klar for å kjøre her fra Trondheim og helt ned til Vestfold. Nå skal jeg og kjæresten min og en kompis starte på en roadtrip for å hente en ponyvogn jeg har kjøpt for meg. Jeg er veldig spent og gleder meg skikkelig. Jeg kjøpte 4-hjulsvogn til Shettisand, både med 1-spentdrag og 2-spentdrag, som jeg skal hente nå. Og ja, jeg gleder meg veldig. Kjekt å kjenne folk i hestemiljøet, for den vogna var egentlig 12 timer unna Trondheim. Men så kunne hun som eide vogna før meg da, kjøre den til Hamar. Og der bor tilfeldigvis feltrittstreneren min. Så hun leverte vogna hjem til feltrittstreneren min. Så nå skal vi først kjøre til Vestfold for å besøke søskenbarnet mitt og ta med en andre stallutstyr oppover da. Og så skal vi kjøre til Hamar og ta med vogna hjem. Jeg skal kjøre alene fra Hamar oppover, så jeg gruer meg litt til det, for jeg må kjøre med henger. Men satser på at det går bra. Det var vogna, men det var ikke samme type. Det var jo samme disken, men det var ikke samme vogna. Det er faktisk en kylindersjentist. Og så gikk jeg inn på Guru i dag da. Det er jo gøy for å se etter en sekk. Og så hadde det kommet ut i startplastikk nå. Så jeg kjøpte to bags. Det er jo rent går i år. Jeg tipper der da at det var så masse folk som spilte. Typ på sånn 70-årsdag. Med det samme vi var søra for, så kom jeg over i vogn T, da vi skulle hente inn 4-hjulsvogna i Hamar. Så skulle vi uansett til Vestfold, og der var det en sånn roadcart travgig-sak som hadde salgs. Og den fikk jeg så billig sammen med en sånn quickage travsele. Så det ble så jeg kjøpte det med det samme, og lempa det opp på hengeren. Så nå har jeg da 3 vogner og 2 ponyer. Såpass må det være. Nei, men nå er det kjekt å få tak i litt treningsvogn til, sånn at når solene blir innkjørt, så kan vi ha 2 roadcarter å kjøre tur med 1-spent på begge to, hvis jeg skal ha med meg venninne, eller søster, eller ja, kjæresten min skal bli med å kjøre en kvarsen på meg. Det her er altså vogn nummer 2. Ser sånn her ut. Den er nok ganske hjemsnekret med trebenk og ja, helt vanlige skjæker med sånn quickage-festa til den sela, så det passer. Så er det helt lette sykkelhjul. Og en sånn benk, så den skal lakkeres, den er helt gyselig i fargene, så den skal lakkeres knallblå eller knalllilla. Jeg har ikke bestemt meg helt ennå, men en av den delen blir en av. Det som var litt dumt er at det var veldig høyt fotbrett her, så jeg får ikke å sitte behagelig her som er såpass lang. Den er nok heller designet for småveiter som har hatt vogna her før. Men jeg skal få pappa til å sveise på 2 sånne fester på skjækeren til å legge hælene på fotene oppi. Sånn som ekte travfolk bruker. Så skal jeg rase rundt i vogna her med Shetlandsponyen min, så det blir bra. Hva tror du, Felix? Liker du vogna? Her har vi da parkert stasvognen. Søstra mi har jo vogn til venstre her som hun skal sette på skjæker på og hjul. Så har hun jo vogn til mulderen, og så har vi den vogna mi. Roadcarten bakom der. Vi må rydde opp inn i skuret for å få plass til alt, for bak der igjen står 4-hjulsvogna. Så alle er innparkert i hverandre, men det er jo bare de 2 fremste vognene jeg bruker enda.